piler opp dampen. Kongsvinger fotballklubb i bussen på vei for å spille bortekamp mot Brann. Kom igjen! Bortekamper er alltid vanskeligere enn hjemmekamper. Av 182 eliteseriekamper i 2007 endte bare 25% med borteseiere. Kongsvinger-treneren er en av dem som mener det er tull at man skal prestere dårligere på bortebane. Hvorfor skal vi yte dårligere? Bare fordi omgivelsene er annerledes? Altså, er ikke noe spesielt med bortebane? Det er en grønn matte! Det er to mål, det er 11 mot 11, og det er en ball som skal i kassa! Gi meg K! Gi meg ni! Gi meg null! Hva blir det? Kom igjen! En gang til! Til, ja! Men når spillerne kommer ut av bussen, blir det klart at det er mye som er annerledes enn det de er vant til. Hjemme på Kongsvinger er inngangen til garderoben rett ved parkeringsplassen. De har ikke noe dør her, sånn som vi har. Døra, den er her nede. Kom igjen. Døra der nede. Kjør på. Når spillerne skal gå inn, oppdager de en ny ting som er annerledes og uvant. Døra går utover. Døra går utover. Nei, jeg vet det. De har ikke kran. De har knott. Treneren forsøker å få spillerne til å glemme følelsen av å være på bortebane. Jeg vil si det at de er jævlig gode på hjemmebane i år. Men oppdager at... Hva er det der? Hva er det for noe? Bare et bilde av hjemmegarderoben. Det tar jeg. Men i det hjemlengselen har tatt fullstendig overhånd, er det at keeperveteranen Frode Bakke tar affære. Hei! Vi skur av dampen, nå under kampen! Kiel-sangen runger i garderoben. Men problemet oppstår når sangteksten handler om den rød-hvite hjemmedrakten. Rød-hvite drakter! For bortedraktene er blå, og Kiel-sangen har bare gjort vondt verre. Brann vinner 3-0 og tar seger nummer 2 for sesongen. Kongsvinger bør slutte å tro på medalje etter denne kampen.